Regjeringen la i dag fram forslag til ny asylreform. Og hva går den ut på, reporter Sturlevik Pedersen? Det er Kommunal- og moderniseringsdepartementet som har hatt ansvar med utforming av denne reformen, hvor man da ønsker en sammenslåing av syriske flyktninger. Og statssekretær Jonas Karstad, hvorfor gjør dere dette? Vi har allerede for mange asylsøkere, og vi vil ha ned asylkøene. Da krever det en mer smidig asylsøkerstruktur. Skal alle asylsøkere bli like store? Ikke nødvendigvis, men vi kan finne formålstjenelige måter å slå sammen på. Vi tar for eksempel, så kan vi ta asylsøkere som er skallet, og så slår vi sammen de. Da kan vi spare penger på hatter og på tupéer. Eller vi kan ta asylsøkere som har stor bart, og slå sammen med de som har stort skjegg. Så unngår vi overfrisering, og så sparer vi penger på det. Hvordan stiller asylsøkerne seg selv til dette da? Ja, de ser jo det at dette vil gjøre at de blir mer robuste, i stand til å påta seg flere oppgaver. Jeg snakket forleden dag med en ung mann, Ahmed heter han. Han har penis. Så får vi det, kan vi slå han sammen med asylsøkere som mangler penis. Og dette er det eneste tiltaket dere har for å gjøre noe med køproblemene? Nei, det viktigste tiltaket er at vi ønsker å slå sammen KrF og Venstre. Til et mer robust parti? Ja, med penis. Ja, da sier vi takk til vår reporter Sturlevik Pedersen. Vi tar en liten pause her på 5080 Nyhetskanalen. Og når vi kommer tilbake så skal vi høre at det nå blir mulig å adoptere syriske flyktninger der de er.